Alright, så hei til folkens og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag skal vi tilbake med en helt ny video på min kanal. Og på mandagen så lå jeg ut Black Ops 3 Zombies, og da spurte jeg om dere kunne ta imot andre spill enn Minecraft for en gang skyld. Veldig godt, og det gjorde dere. Tusen hjertelig takk for det. I dag så kommer jeg til Star Wars, siden at dere likte det så godt. Så det er jo supert. Skal vi se nå, jeg har noen andre ting her også. Her er noen andre våpen eller pakker, men jeg tror vi skal ta den her, ja. Jeg tror vi kjører på med den her. Vi spiller Star Wars Battlefront, ja, som sagt. Jeg har ikke spilt den mappen her før, så det kan bli ganske interessant. Vi spiller uansett Walker, Assault, eller hva den heter. Og skal vi se, vi starter veldig snart her nå. Så har vi en del ting her, håper virkelig det var hvilken vei som er riktig da. Jeg har egentlig ingen anelse på hvilken vei som er riktig der. Men ok, for den gang skyld, det går fint. Når jeg var liten så spilte jeg veldig mye på Star Wars. Jeg var veldig stor Star Wars fan når jeg var liten. Det var sikkert alle unger, jeg har ingen anelse. Men skal vi se her nå, vet du, jeg skal ta den her først da. Så skal vi se om vi får komme oss opp i en sånn, sånn her. Det er vel X-Wing-er heter det ikke da? Det er vel X-Wing-er, vet du. Ok, herlig. Ok, skal vi se her nå om vi har noen andre ting her nå. Det er en due, det her, eller en ful kanskje, jeg vet kanskje med det. Skal vi se om vi ser noen andre også. Der har vi en enemy, vet du, der har vi en enemy. Ok, skal vi se om vi får noe av den her. Jeg har en chance sikkert bare å kjøre rundt. Ok, det blir vanskelig i hvert fall å ta han. Skal vi se her nå, oi, det er auto. Skal vi fortale noe? Nei, åh, vi kjørte rett inn den der. Nei, åh, vi kjørte rett inn den der. Ja, ja, det... Ikke så bra da, ikke så bra da. Skal vi se her nå, her skyter de som bare det her. Vi må prøve å komme oss videre, og så kommer vi oppover. Herregud, vet du, jeg er ikke flink til å... til å kjøre sånne fly, ass. Ser jeg at fiendene og stormtroopers oppe her nå. Men spraying tror jeg lønner seg her, ass. Jeg tror ikke det. Skal vi se, oi, shit. Tror ikke det, altså. Skal vi se, vi skal defende den her fra fiendene. Det skal vi klare. Går det til å gå inn her også? Ok. Hiver granaten her, vi skal se hva som skjer. Oi, her er mange, vet du. De har skjold på seg. Bam! Det funket ikke. Skal vi se om det her funket. Åh, nå tror jeg for mange kills. Kom igjen da. Nei, så døde vi. Han gikk rett ut og prøvde å ta det alle sammen. Han der tror jeg faktisk klarte også. Jeg tror faktisk jeg var en som overlevde, så jeg var ganske et stort target. Skal vi se om noe, nå går det å finne dem her, for nå tror jeg de kommer, og så nå tror jeg det er veldig mange inn her. Vi får se. Det er med, eller så i hvert fall noen her. Kast dem der, for nå så jeg at det var folk her. Sånn, er de. Prøv å ta dem her også, det klarte vi nesten. Død den, eller? Jeg kan ikke klare å se, ok. Men jeg kan se om jeg får til å ta dem her da. Det tror jeg ikke jeg får til. Det fikk jeg ikke til denne. Vet du, for jeg stod bak den der, ok. Skal vi se, jeg tror kanskje vi må gå til first person her, for nå skjemmer dere AT-Ace nå. Tar den her, jeg tror den egner seg litt bedre i alle fall. Går vi litt first person nå her. Det er fett, vet du, det er fett. Skal vi se her nå. Skal vi se om vi finner noen fiender her og tar dem. Der ser jeg dem, vet du, der ser jeg dem. Ok. Shit. Jeg vet ikke hvem det der var. Oi, går vi i lava? Åh, ok, vi blir faktisk skadet av lava nå, ok. Her ser vi masse fiender, og 88s og hele pakka. Hvor skal jeg nå, egentlig? Og bam! Ok, så her kan vi også skyte, oi, shit, nå dør vi. Åh, shit, det er nesten, det er nærme. Se på den her også, det kommer en sånn liten, vet ikke hva det heter, jeg har ingen anelse. Ok, men skal se nå, vi har i alle fall tatt over her, herlig. Nå må vi defende her, det er supert. Skal vi se her nå, ta frem kanonen, og så recharge vi, og så... Boom! Ok, vi må bare vente, skjem folk her, herregud. Oi, pass klar, herlig. Der er han, tar vi han. Hvis du, nå må ikke stå over en kompis. Nå ikke står vi, ja. Vi må komme oss videre, for vi må aktivite båt opplings. Vi må aktivite som bort her. Oi, her er spillet. Han kaster granat. Vi kan stå oss granat. Skal vi se om vi får ta ut den her da. Kom igjen, tok og ta den. Herlig. Kom igjen, ta ut den her også. Få ut det. Ja, vi klarte det. Herlig. Han er død. Han er kaputt, heter det. Ok,
Så skal vi komme oss bort dit. Hvordan skal vi komme oss bort dit? Uten noe, da. Han tok vi. Supert. Skal vi se, der så jeg en spiller. Men der ble vi drept av han der med en terminal detonator. Kjenner noen sånne fine her på vei også. Skal vi se. Kaster vi en granat her også. Åh, gå til first person. Ja, jeg blir skjøttet på oss da. Jeg blir skjøttet på. Oi. Den tok vi, herlig. Får vi triple kill. Åh, shit, jeg har klart han, herlig. Herlig. Åh, skjønner du igjen? Åh, han kan ta oss. Åh, det var trist oss da, det var synd. Han kan ta oss. Det var ikke så bra, ok. Men så hadde vi klart å overleve, tror jeg i hvert fall det. Ikke lov der, men vi skal i hvert fall komme oss videre oppover. Det må vi klare også, det må vi klare. Skal se, her har han putt opp, ok, supert. Vi må defende den her, vi må lenger opp, vi må lenger opp i mappet. Sånn at vi klarer å defende den som er borte her. Jeg tror kanskje jeg skal gjøre det, jeg tror jeg skal defende den her, egentlig. Oi, skal vi se. Ja, Stormtrooper sikkert her, en eller annen plass. Åh, der var etter ditt du, hello. Eller kanskje ikke han, men, ja ja. En av dem i fall. Darth Vader. Jeg har den nærme her. Ok. Hva skal han ha? Skal vi se. Her kan vi ikke være lenger. Vi kan ikke være lenger der. Og så drept vi. Vi ble dratt av tatt. Å herregud, du har dratt av tatt. Å Jesus. Å, kom igjen da. Kom igjen. Kom igjen. Vi kan ta han. Ok, vi fikk killa sist. Der er Darth Vader. Der er Darth Vader, vet du. Der har vi Darth-en. Darth-en, vet du. Han er sånn å ta oss, han kommer til oss, han kommer til oss, kom igjen, ja da, han død, herlig, supert, han ble defeat da, det er kult, skal vi se, der er den nyen, men hva er det for noe? Ikke sikker på hva det var, men i alle fall, vi fortsetter. Oh. Kom oss over hit, så tar vi den der special bonusen her. Oi, blaster cannon, det har jeg lyst på. Sånn, der. Supert. Tar vi den der uten her, kan ikke gjøre det. Nei, så ble det. Nei, men homing shot har ingen anelse på hva det er, men vi har i hvert fall tatt. Åh, jeg tror vi liksom ikke var døde. Jeg tror vi var dødelige, siden vi hadde sånn superkul protection for oss. Kom igjen. Åh, herlig, vi tok igjen, herlig, han pika akkurat, supert. Ok, så skal vi, det finner opp place fortsatt, vi kan ikke angre ut dem, men jo, skal vi se, kom oss inn her først, åh, shit. Shit, skal vi se, hopp, gi den her bare ut, vi. Ok, de skal nedover, ok, skal vi se. Det der er jo ganske smart da, sånn at du har sånn skjold rundt deg, det er jo ganske smart faktisk. Det var ganske kult, det tror jeg kanskje vi må få tak i. For det er jo faktisk ganske smart. Skal vi se, ja. Her går det ingen plass. Ok. Skal vi se hvilken noen plasser der fører etter her. Uten at døden, for så vidt. For jeg føler ikke at vi er så veldig produktivt med å hjelpe å bare gå rundt det på loket her. Det var et stort og kult map da. Det var det nå. Det var et artig map. Oi, det må jeg ikke tatt noe der, nei. Skal vi se, ja. Du ser noen for spillere her da. Herlig, oh, denne kanonen der er jo ganske bra, jo. Herlig, tok vi flere også. Fikk jeg hedge opp han, supert, herlig. Nei, jeg skal ikke tatt det der, kompis. Hoppe over lavaen. Som hopper over elva og sånn når det er pyttet. Han der kom seg til finne. Oi, nå skjønner han på meg også. Der, vet du. Oi, 880, nei, han ATST, han skjønte meg. Åh, ok. Så det, altså, spillet er jo ganske litt Battlefield da, det må jeg egentlig si, altså alt sammen, det er jo ganske litt Battlefield, bare at du har andre lyder, du har ikke ammunisjon, du må trykke på R når du skal gjøre ditt og datten, og hele pakka. Nå skal vi defende dem her, men egentlig så nå venter jeg bare til når jeg kan angripe dem her. Nå venter jeg til jeg kan angripe dem her etisen for å bruke denne smart lunsjen her. Ellers så bruker jeg på den der, kanskje. Killstreak stopped, enemy defeated, og 8S destroyed, så jeg ødela ham der ganske heftig. Det er supert, han er skyttet som en gal på meg da. Hva stenger han da over her da? Der kommer det jo fiender i hele bakker og bruser, skulle du si.
Må få ut den der camperen oppe her da. Skal vi se, skjermen over her. Jeg tror ikke skjermen over her selv. Nei, jeg gjør ikke det. Skjermen ikke over der. Det er mulig. Det er vanskelig å komme seg over der, ass. Det er vanskelig. Jeg tror kanskje jeg må gå på siden øverst der, for nå spawner jeg lenger bak. Det vil si at AT-Tisen kommer jo lenger inn. Så det er jo supert. Oi! Shit! Det kommer bare der, hyttene. Det kommer der, vet du. Men når kan vi angripe denne her AT-Tisen da? AT-Tis? Der, vet du, nå kan vi det. Supert. Ok. Boom. Herlig. Vi tok veldig mye damage fra AT-Tisen, så det er supert. Vi tok også veldig masse også, så vi bare, den her tror jeg er snart ferdig også. 3, 2, 1, kom igjen, 1 nå. Bang, herlig, da den ned. Kom igjen, vi angriper den her nå, folkens, kom igjen. Herlig. Ah, shit, det var litt for tregg. Det var litt for tregg. Alle sammen, all power power på den her, ass. Tok vi en del på den her også. Smart rocket, please. Ja da. Ah, den tok masse, den tok masse. Supert, den her tok veldig masse. Den der tok super masse, den smart rocketen og den pulse cannon. Så det er supert, den tar kjempe masse. Skal vi se, nå tror jeg kanskje, hvis kanskje vi har en sjanse på å vinne. Oh, han der er aggressiv fra nå. Boom. Jeg bomma ikke der, jeg tror faktisk jeg bomma her. Oh, Jesus, han har 18 liv igjen. Han har ikke noe masse, altså. Ah, ok, vi kan faktisk ikke gjøre noe nå. Vi må bare ta han ut. Han har nesten ikke noe liv igjen. Vi har nesten ikke roa. Se, og... Nei, men... Nå skyter han på oss som bare det. Vi bare spawner, så dør vi med en gang. Ah, går vi liksom 11 kills og 16 death. Det er jo super dårlig, jo. Men vi vant i hvert fall. Vi vant supert. Jeg kom til rank 8. Det er ikke så mye. Men altså, vi vant, så jeg er super glad for det. Selv om jeg ikke er så veldig god i Star Wars Battlefront, så er jeg faktisk super glad til å spille det. Det var et veldig koselig spill. Ser du at most kills fikk det showdown, som Snowdown faktisk, som drepte oss en del også. Men jeg synes det var super glad til i hvert fall å spille Star Wars Battlefront. Jeg håper virkelig dere likte det. Jeg håper virkelig dere liker at jeg helt på å legge ut andre spill enn bare Minecraft på kanalen for en gang skyld også. Det er i hvert fall veldig artig for meg, og også viktig for meg å legge ut andre spill enn bare Minecraft for en gang skyld, og for å få litt variert innhold på kanalen. Men jeg vil gjerne ha din støtte på kanalen, så det har vært veldig kult om du kunne klikke på den tommelknappen, om du kunne ha kommentert om du likte eller ikke. Om du har lyst til å abonner, og så skal ta oss og spille din nødt til jeg, så tar vi oss og snakkes i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.